Hei, i denne videoen her så kommer litt repetisjon fra kjemi 1 om hvordan salter spaltes i ioner. Der kommer den. Det starter med det som vi kaller hydratisering. Her er det tegnet et krystall, eller en liten bit av et krystall da, av ammoniumklorid. Og vi skal prøve å tenke oss litt hva som skjer når det saltet løses i vann. Altså, det er jo et salt som består av både klorid og hydrogenjoner og nitrogenjoner, men nitrogen- og hydrogenatomer henger litt bedre sammen, så det dannes kloridjoner og det dannes ammoniumjoner. Og måten dette her skjer på er at det kommer vannmolekyler inn fra, vannmolekyler i vannet selvfølgelig da, som har en positiv og en negativ ende, som vi husker. Og den positive enden vil søke mot, på vannmolekyler, vil søke mot kloridjonene og prøve å rive løs dem, mens mot det positive ammoniumjonet, der vil det søke en negativ ende fra andre vannmolekyler, sånn at disse her rives løs. Og det er den mekanismen her som gjør at salter løses i vann. Det er ikke alle salter som løses i vann, og de er ikke fullstendig løselige. Noen løses lettere enn andre, og det har sammenheng med hvor lett kan vann binde seg til jonene i forhold til hvor lett jonene binder seg til hverandre i krystallen. Den hydratiseringen da, etter at de er løst opp i vannet, så ser det omtrent ut som det her. Ammoniumjonene, de har vannmolekyler orientert rundt seg med den negative enden av vannmolekyler mot jonene, og klorid motsatt, altså den positive enden av vannmolekyler mot kloridjonene. Og når det er hydratisert, altså det er plassert vannmolekyler rundt, så kan vi kanskje si at jonene holder seg flytende i vannet. Vi oppfatter det som at de er oppløst, hvis vi kan ikke se noen ting til dem. Prøver vi å filtrere dette her vannet, så vil ikke jonene henge igjen i filtret. De hydratiserte jonene er alt for små til å stoppes i et vanlig filter. Så hvordan foregår dette her, og hvordan kan vi forutsi hvilke joner som dannes? Jo, det er det periodesystemet, og det handler om for så vidt to ting, hvor mange elektroner der i ytterste skall, og om elektronegativitet. Vi husker at den øker når vi går opp til høyre i periodesystemet, i hvert fall hvis vi ikke tar med edelgassene som er helt til høyre. Da er det sånn da, at jo lenger til venstre vi kommer, jo lettere har atomene for å gi fra seg elektroner. Det skal lite energi til for å rive løs et elektron fra atomene helt til venstre, mens det skal veldig mye energi til for å rive løs elektroner fra atomene helt til høyre. Derfor så danner alkalimetallene, jeg har bare tatt de tre øverste, de danner veldig ofte pluss 1 joner, kationer, enverdige kationer. Hydrogen er litt spesielt, det kan danne både negative og positive joner. Ofte så er det positive joner, men for eksempel sammen med metaller, så får vi det som kalles hydrider, da har ofte hydrogen negative joner, dannes det negative hydrogenjoner. Neste er jordalkaliene, tatt med dette barium, for det barium, det er de vi bruker stort sett. Det er magnesium og kalsium og barium som kanskje brukes mest, i hvert fall i kjemi 2 sammenheng. Jordalkaliene, de danner, jordalkaliene da, de danner toverdige kationer, altså pluss 2 joner. Så kommer det innskuddsmetallene. De danner kationer av forskjellige verdi. Det kommer vi mer tilbake til for hvert enkelt metall, men i hvert fall er det kationer. Altså, det skal mye til å få disse her metallene til å danne negative joner. Og så kom det opp også en del anioner helt ute til høyre. Oksygen, fluor, sol, klor, brom, jod. De danner stort sett eller nesten bestandig negative joner. Oksygen, ofte toverdige, altså minus 2. Svovel, litt mer avanserte. Og så er det noe annet når halogenene, altså fluor, klor, brom, jod, astat, opptrer
alene som negative ioner, så er det minus 1 ioner. Og så kommer en liten sak innimellom her, som er noen atomer som ofte inngår i grupper, altså de ofte så forekommer de samme oksygen som anioner. De opptrer da i naturen og i salter som vi finner, ofte da sammen med oksygen. Og greia er at oksygen, det er mest elektronegativt av de her. Så når de opptrer sammen med oksygen, så er det oksygen som har tatt elektroner fra henholdsvis karbon, nitrogen, fosfor, svovel eller klor. Og da danner dette her noen anioner som vi må kjenne, som vi må huske. Dette her er rett og slett puggestoff hvis dere ikke kan det fra før. Jeg har kalt det oksosyreanioner, for hvis vi putter på protoner her, så kan vi kalle dem oksosyrer. Men, ok, karbonat og nitrat. Vi kan tenke oss at karbon og nitrogen, der er det plass til tre oksygenioner rundt, for at de er ikke så veldig store. Derfor så blir det CO3, og den er 2 minus, og NO3 minus. Det er ikke alltid det er tre oksygen rundt nitrat, det kan være bare to, og da får det it i stedet for at som endelse, altså nitritt. Fosfat og svovel, eller fosfor og svovel, de kan danne litt større ioner, og derfor får vi danne fosfat som er PO4, og så er det 3 minus, og så får vi danne sulfat, og det er SO4, og det er 2 minus. Tilsvarende her også, så kan vi få fosfitt og sulfitt, altså at-endelsen byttes med it. Ta med klorat også, der er det tre oksygenioner rundt, CLO3 minus, og så kommer klorit med CLO2 minus. Vi kommer tilbake til dette her med hvor mange elektroner og sånn som er borte fra de forskjellige, når vi kommer til redoxkjemi, men foreløpig så er det viktig å huske de her anionsammensetningene. Ok.